Where'd you find this? Gjennom flere uker har vi sprengt. Ja, vi har stilt oss i skuddlinja fordi at du skal gjøre dette hjemme. Programmet heter jo Gjør dette hjemme. Ja. Pass på kantene. Man skal teste ut hvilke ting man skal gjøre hjemme, så er det veldig naturlig, synes jeg, å begynne med den kompisen der. Mikrobølgeovnen. Og hva er det alle gjør med mikrobølgeovnen sin? Jo, det første er å putte et egg inn i mikrobølgeovnen. Et egg. Jeg synes vi skal sette inn i et vaktelegg i mikrobølgeovnen. Nøyaktig 10 sekunder. Hallo! Deprimert. Hei! Det er varmt. Det er ferdig kokt. Og det kan nå til å spises. Her blir det litt mer futter. Nå skal det sies at det står eksplisitt futteren for mikrobølgeovnen. Ikke kok i mikroen, da det kan eksplodere, selv etter at mikrobølgetilberedningen er kok. Skru på 2 minutter, 3 minutter. Et egg er jo 7 minutter. Kok. Jeg kan ikke skjønne. Ok, skru av. Hallo, Ekbar! Hallo, Ekbar! Ja, jeg synes vi skal prøve. Jeg har tatt med kinderegg. Det lover jo 3 ting på en gang, så kanskje det både tar fyr, eksplodere og kokplodere. 7 minutter, kinderegg. Nei, ja. Dette var kjedelig. Få se om det går. Dette her ser kanskje ikke så veldig spektakulært ut. Nei. Og det er det heller ikke. Nei. Det kan virke som om aluminiumsfolien har beskyttet kokinnholdet uten å gi gnister, sånn som det vanligvis gjør. Man kan jo ta det igjen i ren størrelse. Påskeegg er jo, det er jo i hvert fall veldig stort, og det er fullt av kok. Ja. Påskeegg i mikro. Jeg tror det skal veldig mye til at papp og sjokolade eksploderer. Men, sjekk! Jeg er veldig spent på hva det er som har lagt denne. Kuk! Fantastisk! Nei, det er blitt svidd inni. Håper ikke det er farlig. Kuk! Påskeegg i mikroen. Gjør det til hjemme. Nei, men det er koktvisten. Se her. Jeg vil si Guds lov at vi prøver dette her, så du er hjemme. Putt påskeegget ditt i mikrobølgeovnen. Ja, da er jeg vel tom på egg. Men da er ikke jeg, vet du, for vi har jo... Kuk! Se på det her. Min, hva er det fucker om her? Dette er kuk! Sur egg! Det kommer til å ødelegge. Poenget med hele serien er jo å prøve ja, store eksplosjoner. Men det er veldig, veldig, veldig stor forskjell. Ok. Dette er det største av alle egg. Ja, nå skal det sprenges. Plugger vi i.
hei i... Ola, ikke stå der. Hvis jeg... Hallo, shit. Hallo. Stå i teipen der, mikrofonen. Nei, nei. Faen, det er for en trekk! Hæ? Hva er spekter du her? Nei, du er sånn. Hva er spekter du her? Hvor mange ganger har du vel ikke vunnet lolly og hatt forferdelig lyst til å feire med champagne, men det eneste du har er altså rosévin uten kuk? Da lager du din egen champagne, vet du. Forsøk 1. Rosévin champagne. Jeg aner vel konturen av noe interessant her. Gøy! Bruk lampettledning som skjøteledning. Da tar vi det i hvert fall utgangspunktet. Vi tar utgangspunkt i et punkt. Løse dobbeltkontakter og andre provisoriske løsninger anbefales. Jeg har en to-tre ovner her, som vi da setter i paddene. Koble flere skjøteledninger etter hverandre. Og her har jo vi da ca. 15 padder som vi da kobler i serie. Da begynner vi, hvis du plugger lampettledningen rett i støpselet. Ja. Jeg ser at nå kan bli et problem. Gøy! Der ja! Så! Kjelleren! Yes, her har vi da! Praktisk sted for oppbevaring av livsfarlig. Du ser jo at en gjennomsnittlig norsk kjeller er full av galskap. Veitsprit, hobby. Problemet er at hvis man blander dette her i litt feil eller rett sammensetning, så står du i fare for å aldri mer komme. Skal vi prøve å blande noe da? Ja. Åten du kommer, ikke det? Det som er. Hei, hei. Da er det greit. Ja. Ugressmiddel. Hva kan vi gjøre med da? Der kan vi lage en ganske heftig røykbomba. Ja. Nå til dags bekjemper man ugress med sånn der f***e pingle tullemiddel som dette her. Begynner konsistensen å bli fin i? Ja, jeg tror den begynner å bli ferdig. Begynner å... Det er jo til deg med rakett. Se, ja. Det er tydeligvis ikke støt som antenner han. Det er det ikke. Kom, så slår noen jeg har til bordet. Det er jo tross alt bare kutt. Kom, så dunke med rakettbrennstoff alt man kan i bordet. Folk, altså. Jeg tar poppen. Sätter vi på. Följer du dig trygg, Rune? Hä? Följer du dig trygg? Ja. Ska vi välta den eller? Allahu Akbar! Ha, stann.